Hei. I dag har jeg vært på shopping med Marlene. Vi var i ganske lenge. Først tok vi bussen til senteret. Så kjøpte jeg ikke så mye der. Så tok vi buss til Futura. Men tidligvis så var det mye trafikk og sånn. Så vi satt faktisk en time på bussen før vi kom frem til Futura. Så det tok utrolig lang tid. Og så kom vi nå frem, og så kjøpte man noen ting på Futura. Jeg må skynde meg. Jeg skal ikke være i do nå. Så her kommer innkjøpene. Det første jeg kjøpte meg på senteret, det var en sånn genser. Den er rosa da, så er det sånne diamanter. Den var på salg. Så nå kostet den bare 29 kroner. Ja, nå er det speilventa, men den kostet i hvert fall 29 kroner for kubus. Og den hadde bare én størrelse igjen, og tilfeldigvis var det min størrelse, så jeg måtte bare kjøpe den. Og så kjøpte jeg en genser som jeg ble så utrolig fornøyd med. Og det er den fineste genseren min hittil. Den er sånn der, vet du, sånn ser den ut. Det er sånn der militærfarge da, og så har den sånn der, ikke nagler, men sånn paletter på en måte. Og sånn der, sånn der på seg. Og den er utrolig fin. Og den kostet 179. Men ja, det speiler meg, så det er litt vanskelig å se. Og så siste av klær, så var det en bukse. Det er i Slim Fit. Og den første buksen som jeg kjøper er i Slim Fit, for jeg synes det er finest. Kjør sånn ut bakom. Den koster egentlig 199, men var på salg til 99. Ja. Så når vi hadde tatt bussen, så får vi til Futura, og det kjøpte jeg ikke så utrolig mye, men litt rann. Jeg kjøpte meg i hvert fall et smykke fra Glitter, som jeg har vært veldig fornøyd med. Det er sånn der bart da. Ja. Det kostet 80 kroner, eller 79 da, for den som er nøye. Det ser sånn ut, og det angrer jeg meg ikke på at jeg har kjøpt. Så kjøpte jeg meg en sånn. Birds Bees. Det er en lipsil, og det har kostet egentlig 70 kroner. Men jeg var på salg på Lindex for 30 kroner. Det som er dumt er at de ikke hadde den. Det er to forskjellige farger. Nei, topp er ikke sånn ut da, men jeg liker best den med rød topp. For den er virkelig sånn, den her er mint, og den er ikke så god, men kjøp den, for den pleier jo å være så utrolig dyr. Så var jeg innom Nille. Det kjøpte jeg en sånn. Den viste jeg tidligere innkjøp på. Tutti Frutti. Kostet 5 kroner. Så kjøpte jeg en sånn nå. Canon salt. Kostet også 5 kroner. Så kjøpte jeg meg en sånn lommevarmer. Kan være smart da. Og du knekker bare på den der metalldriten, så blir det sånn dritvarm. Den kan bli opp til 54 grader, så. Og hvis du bare koker den opp igjen i 5 minutter, så kan du bruke den flere ganger.
Og så til slutt så kjøpte jeg meg en sånn en. Det er håndkrem da. Det er paraben free formula. Ja. Den tror jeg er bra. Jeg vet ikke. Men det var i så fall alle innkjøpene. Jeg hadde med meg 700 kroner. Men jeg har nå igjen 200. Så jeg har brukt 500 da. 300 kroner for klæren og 100 kroner for smykke og litt sånn forskjellig. Men da håper jeg alle har hatt en fin dag. Og ja, kos dere videre. Ha det!